29. august arrangerer vi urban terrengløp. Sammen med Right to Play. Det her blir ikke jogging, det blir actionfylt løping i urbane miljøer, parkeringshus, brygger, kjøpesentre. Og farta blir høy, det blir adrenalin. Right to Play setter utrolig stor pris på engasjementet til Team Santander. Vi håper at mange av dere ønsker å være med og løpe her på Aker Brygge 29. august. Pengene vi får inn for det løpet her går til våre prosjekter rundt omkring i verden, hvor vi støtter barn og unge med lek og idrett for å utvikle de. Ta utfordringen, få med deg venner, kom ned og lag folkefest. Jeg utfordrer Therese Johaug. Jeg utfordrer Oddbjørn Hjelmseth. Jeg utfordrer Olav Tufte til en engelsk mil, urban terrengløp. Jeg ønsker å se om det er noe fart i de tynne lårene hans. Jeg utfordrer herved deg, Kjetil Jansrud, for jeg mener at alpinister er nødt til å løpe mer.